I denne videoen skal vi se på decimaltall, og vi skal lære hva tideler og hundredeler er. La oss først starte med litt repetisjon. Vi har tidligere sett på plassverdisystemet, og at et siffer får sin verdi utifra hvilken plass det står på. Her ser du fire siffer. Syveren her står på eneplassen og har verdien 7. Treeren står på tiereplassen, altså tre tiere, og har verdien 30. Og så har du toeren på hundreplassen og femmeren på tusenerplassen. Et desimaltall består av et komma, og det kalles for desimaltegnet. Et desimaltegnet og et desimaltegn er altså et komma på matematikkspråket. Det som står til venstre her er hele tall, 23, 2 tiere, 3 enere. Og det som står på høyresiden her kalles for desimaler. Desimalene er altså det som står på høyresiden i et desimaltall. Det som står bak komma, eller til høyre for komma. Vi husker at dette var enere. Dette var tiere. Det som står nærmest her er tideler. Og det er altså da tidelsplassen. Og det som står her, på neste plass, blir da hundredelsplass. Hundredelsplass. La oss se på hva det betyr. Her er en linjal. Og den er delt inn i centimeter. Og hvis vi ser nærmere på 1 centimeter her, så ser vi at den er delt opp i 10 mindre deler. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og hver av de delene er en tidel. Så 10 tideler blir en hel centimeter. Vi kan også se på litermålet her. Her ser vi at opp til streken her er 1 liter. Men den er også delt opp i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 deler. Og her ser vi at det er fylt på med vann opp til 5. Så 5 tideler er fylt opp. Det er ikke en hel liter, det er altså 5 tidels liter. Og det skriver vi sånn. 0 hele. Og 5 tideler. For vi skriver 5 på tidelsplassen. La oss se på vekten her. Denne vekten går fra 0 kilo til 5, 10, helt opp til 25 kilo. Så når det kommer mer vekt på, så øker denne pilen opp. Her ser vi at den står på mindre enn 1 kilo. 1 kilo er der. Og denne står på 1, 2, 3 tideler. Du ser det er delt opp i 10 deler her. Og her er det 0 kilo på, men det er litt annet likevel. Og viseren står på 3 tideler av 1 kilo. Og 3 tideler skriver vi slik. 0 hele og 3 på tidelsplassen. La oss se på noe annet. Her har vi en lineal. 1 meter lang. Så hvis vi ser nærmere på den, så er den delt opp i 100 deler. Hvis vi merker av her for eksempel, så vil det være mindre enn en meter, men 45 av 100 deler. 45 hundre deler. Det kan vi skrive sånn. 0 hele, 4 på tideler, og 5 på hundredelsplassen. Dette er 45 hundredeler. Stopper klokken her. Start, stopp. Starter den på mindre enn 1 sekund. Jeg stoppet den på mindre enn 1 sekund. 0 sekunder. Og 53 hundredeler. Skriver jeg 5 på tidelsplassen, 3 på hundredelsplassen.
Då är det sista vi ska göra i den videon är att se på en sammanläggning av tal. För 0,1 är det samma som 0,10. Alltså 1 på tiondelsplatsen och 1 på tiondelsplatsen och 0 på hundradelsplatsen. Så 0 hundradelar. Så detta är det samma. Och det betyder att 1 tiondel är det samma som 10 hundradelar. Och det betyder ju också att för exempel 0,3 är större än 0,25. Och när vi ska sammanligna tal så måste vi sammanligna det talet som står på samma platsen. Tiondelsplatsen, tiondelsplatsen. Så 3 tiondelar är mer än 2 tiondelar. 0,7 är mindre än 0,82. För att 7 är mindre än 2. Nej, 8, ursäkta. Här var mycket information på en gång i den här videon. Kanske du bör se videon flera gånger eller stoppa och starta den ett par gånger. Detta bör du öva på. Lycka till!